Velkommen til strålebehandlingen ved Stavanger Universitetssykehus. Avdelingen åpnet i 1999, og mye av pengene til strålemaskinene ble samlet inn av Stiftelsen Sykehus I våre hender. Når du kommer til avdelingen, melder du deg her I resepsjonen. Her blir du registrert I datasystemet vårt, sånn at vi ser at du kommet. Før du kommer til oss, har du vært hos en lege som henvist deg til strålebehandling. Strålebehandling kan gis alene som behandling, eller I kombinasjon med kirurgi, cellegift og hormonbehandling. Vi jobber I tverrfaglige team for at du skal få best mulig behandling. Antall behandlinger kan variere fra 1 til 39. Behandlingen foregår mandag til fredag, så du har fri I helge og helligdager. Med unntak hvis du får behandling I en periode der det flere helligdager, som for eksempel påske og jul. Da blir det kompensert for. Mens du venter, kan du smake på noe av det Sirius-kantina har å tilby. Dette gratis og drives av Odd Fellow Lotion. Avdelingen har en sekretær som setter opp alle timene dine. Det sekretærens telefonnummer du får oppgitt I innkallingsbrevet. Dersom du har spesielle tidspunkt på dagen du ønsker behandling, prøver vi så langt som mulig å innfri disse. Sekretæren bestiller også hotell til deg dersom du har lang reisevei. Før strålebehandlingen kan starte, må det gjøres en del forberedelser for at behandlingen skal bli best mulig og at du skal få minst mulig bivirkninger. CT-bildet blir tatt for å kunne planlegge strålebehandlingen din. Tiden du skal være på CT vil variere fra ca. en halv til en time. Det vi gjør her utgangspunktet for resten av det vi skal gjøre I forberedelsene og behandlingen du skal ha. Det derfor viktig at vi finner en mest mulig behagelig, men samtidig reproduserbar måte du kan ligge på. Når du får strålebehandlingen skal du ligge på nøyaktig samme måte som når CT-bildene blir tatt. For å kunne gjøre dette vil vi tatovere noen små prikker på deg, og I noen tilfeller tegne med noen tusjstreker. Merkene et hjelpemiddel for å kunne stille deg inn sånn at du ligger riktig når du får behandlingen. Alt etter hvordan skal behandles, bruker vi ulike fikseringer for å få deg til å ligge likt hver gang. For eksempel masker til hovedet eller brystfikseringsbrett. Hvis du skal ha behandling mot hodehalsområdet, lager vi en plastikkmaske til deg for at du skal ligge helt I ro. Det de personlige masker som du skal bruke under hele behandlingen. De som har nytte av pustekontrollert behandling får øve på teknikken før vi tar CT-en. Vi finner et pustenivå som passer deg. Pust inn! Med pustekontrollert behandling puster du inn og holder pusten under selve behandlingen. Pust igjen! Etter at CT-en tatt, blir bildene overført til et datasystem der stråleterapeuter I samarbeid med fysikere og leger vil lage en plan som passer akkurat til deg. En lege tegner inn området som skal stråles. Dette bruker vi en del tid på. Målet å få nok dose til området som skal stråles, og minst mulig til omkringliggende vev. Stråleterapeuter lager en plan utifra legens tegninger og rekvirert dose. Dette en nøyaktig skisse av behandlingen din. Til slutt ser fysiker og lege gjennom og godkjenner planen før du kommer til behandling. Alt dette en tidkrevende prosess, så det derfor det kan ta 1-2 uker fra du har vært på CT til du kan komme tilbake. Vi har to like behandlingsmaskiner. Her får 50-60 pasienter behandling hver dag. Det tar ca. 15 minutter per behandling. I behandlingsrommet vil du bli lagt I riktig behandlingsstilling ved hjelp av laserene og lysfelt. Derfor det ganske mørkt I rommet mens vi stiller deg inn. Det viktig at du ligger rolig mens behandlingen pågår. Selve strålingen tar kun noen få minutter og smertefri. Mens strålingen pågår vil du være alene I behandlingsrommet, men vi følger med deg på en TV-skjerm og kan når som helst avbryte behandlingen og komme inn til deg. Strålene kan ikke ses eller høres, men du vil høre en summende lyd ifra maskinen. Det vil bli tatt bilde jevnlig for å sjekke at behandlingen blir gitt riktig. Antall strålefelt vil variere. Hvis du har mer enn ett strålefelt, vil maskinen rotere rundt mens du ligger på bordet.
Radioaktive stoffer brukes enkelte ganger i kreftbehandlingen. De strålene du blir behandlet med her hos oss ikke radioaktive, men røntgenstråler med høy energi. Du kan trygt være sammen med andre. Strålene har innvirkning både på friske celler og kreftceller. Celler under deling mest følsomme for stråling. Kreftcellene deler seg hyppigere enn friske celler og derfor mer følsomme for strålebehandling. I tillegg har de friske cellene bedre evne til å reparere stråleskade. Strålene virker på alle cellene i behandlingsområdet og kan gi bivirkninger. Bivirkningene varierer fra person til person, men er også avhengig av dosen som blir gitt og området som blir strålt. Bivirkningene kan forverres i opp til 14 dager etter avsluttet behandling og vil så gradvis avta. Mer informasjon om hvorfor noen bivirkninger som kan oppstå ved akkurat din type behandling vil du få ved behandlingsstart. Røyking under strålebehandling kan påvirke behandlingsresultatet og grad av bivirkninger. Forskning har vist at de som røyker mens de får strålebehandling har større sjanse for å få kraftigere bivirkninger fra hud og slimhinne. Vi anbefaler derfor at du ikke røyker mens du går i behandling. Ønsker du hjelp til å slutte å røyke eller mer informasjon, kan du kontakte avdelingen. Avdelingen har en helsesekretær som tar blodprøver, så du slipper å gå helt bort til hovedlaboratoriet. Du blir også satt opp til legekontroll i løpet av behandlingen. Dette er ofte mot slutten av behandlingen, og her kan du ta opp spørsmål hvis det er noe du lurer på. Jeg håper du har fått forståelse for hva strålebehandling er, og hvordan behandlingsforløpet kan være. Hvis det er noe du lurer på, så ikke vær redd for å ta kontakt.